Velkommen til 22. juli-debatt under Arendalsuka. Mitt navn er Veslemøy Østrem, jeg er til daglig nyhetsredaktør i Vårt Land. Og vi skal dele denne timen sammen og ha den viktige debatten og den vanskelige debatten. Den er viktig fordi mye står på spill. Fordi 22. juli tok 77 menneskers liv og etterlot dype sår hos etterlatte og overlevende. Og fordi den etterlot dype sår hos oss som nasjon. Den er også viktig fordi høyreekstremismen er på fremmarsj, både i vårt eget land og internasjonalt. Den er vanskelig fordi perspektivene er forskjellige, og fordi det gjør vondt både å bli mistrodd og å bli oversett. Den er også vanskelig fordi den berører noen av de virkelig vanskelige politiske dilemmaene vi står overfor i vårt land. 10 år er lang tid, men 10 år er også ganske kort tid. Og for en historiker så er egentlig 10 år nok til å si noe om Norge har blitt forandret etter 22. juli. Likevel så er det en historiker som på mange måter satte premissene for den debatten vi har hatt det siste halvåret. Halvard Notaker kom i februar ut med boka Arbeiderpartiet og 22. juli. I den boka så forteller han hvordan etterspillet, hvordan partiapparatet var uenige om hvordan de skulle fortelle historien, hvordan de skulle ta den diskusjonen allerede den første høsten. Han skriver om partiets krisehåndtering og dragkampen om historiefortellingen. Han skriver også om hvordan det var å både være offer og å være partiet som hadde regjeringsmakten. Vi har bedt Halvard Notaker, før vi skal ta en samtale med Hanne Skartveit, og deretter få inn et panel, så har vi bedt Halvard Notaker om å trekke opp de linjene som han så i sin bok. Og derfor så sier vi velkommen til scenen til Halvard Notaker. Spørsmålet er, hva gjorde 22. juli med oss? Det er titlen på arrangementet, og det er et spørsmål som har veldig mange ulike svar. Og det er ikke det samme hvilket oss som spør. En stor del av boka mi om Arbeiderpartiet 22. juli handler om hvordan ulike minner om 22. juli tok form både i Arbeiderpartiet og i Norge i den store offentligheten. Og når jeg sier minne om 22. juli, så tenker jeg på minner som vi deler som samfunn. Det kan være vonde ting, og det kan være store seire. 9. april 1940, 8. mai 1945. Det er en måte å huske fortiden på som vi kaller for kollektive minner i forskningen. Og 22. juli er et sånt kollektivt minne. Så skal jeg si litt om hvordan det norske samfunnet begynte på veien mot å gjøre 22. juli til et felles minne, og hvordan Arbeiderpartiet forholdt seg til det. Og da ble ofte valget å gå den veien som kunne samle alle. Og det kom det mye godt ut av. Og samtidig så betydde det likevel at veier som kanskje kunne fått fram viktige avklaringer, ikke ble valgt. De krevde kanskje konfrontasjon, og det ble ofte, som vi skal se, valgt bort. I de 2 første årene, som er det jeg har skrevet om i boka mi, så fant det sted en rekke oppgjør eller forsøk på avklaringer hvor Arbeiderpartiet kunne spille en rolle. Og det endte ofte da med at Arbeiderpartiet enten holdt seg i bakgrunnen eller søkte konsensus, det som samler alle. I rettssalen, i Stortinget, i avisspaltene, på minnesteder og i spørsmålet om Utøyas framtid. Alle disse nedfelte en slags sannheter for ettertiden og tilbød en form for forankring for sånne kollektive minner. For at det skal være en tid til noen andre enn meg, så skal jeg gjøre det litt kort og punktvis. Det første og mest endelige av samfunnets oppgjør fant sted i rettssalen. Det er en oversiktlig form for oppgjør. Man stiller et spørsmål, og så vedtar retten hva som er sant. Men den sannheten som manglet var jo ikke om han som var tiltalt hadde gjort det, men hvordan han hadde kunnet gjøre det. Og det ble ganske vanskelig for retten, og jeg tror for veldig mange andre, og også politikere som deltok i den debatten i 2011 og 2012, om disse angrepene var noe mer enn galskap, om det var
motivert av hat og ideologi, altså hele utilregnelighetsspørsmålet. I den debatten var det få fra Arbeiderpartiet og AUF som deltok. For dem så var det viktig å holde seg et steg unna. De var redde for å bli beskyldt for å påvirke rettsprosessen eller gjøre krav på en slags spesialstatus. Og det kan jo virke ganske rart i ettertid, for det var jo de som var angrepet, og det en spesialstatus. Samme måneden som tingretten felte sin dom, så begynte et annet oppgjør for alvor, som da var det politiske oppgjøret som handlet om samfunnets beredskap. Det var for så vidt i gang, men i august 2012 så kom rapporten fra 22. juli-kommisjonen, eller Gjørv-kommisjonen, og der sto det blant annet «Myndighetenes evne til å beskytte menneskene på Utøya sviktet». Med det tunge grunnlaget så var det nå Stortinget som skulle felle en slags dom, og da ble på et vis Arbeiderpartiet selv satt på tiltalebenken sammen med de etatene som fikk kritikk i rapporten. Så Arbeiderpartiet befant seg midt i oppgjøret, men på samme tid som offer og som tiltalt. Og det ga få gode utveier, både for opposisjonspartiene og for regjeringspartiene. Og da ble løsningen igjen å søke bred enighet, ikke konfrontasjon. Kritikken som ble vedtatt av Stortinget var enstemmig, og det var ingen som fremmet noe mistillitsforslag. Den delen av det offentlige minnearbeidet som har tatt lengst tid, arbeidet med de to nasjonale minnestedene i Oslo og ved Utøya, og de fleste kjenner disse prosessene, og minnestedene ikke ferdige igjen. Her har det meste skjedd etter den perioden jeg skriver om, og dermed uten Arbeiderpartiet i regjering. Men også på dette feltet, men altså med en borgerlig regjering, så behandlingen blitt preget av at konfrontasjon valgt bort, fordi det gjør for vondt. Og minnestedet som nå bygges ved Utøya, det skal ikke være det dype såret som først var ment å vise seg i landskapet, men i stedet noe som regjeringen har omtalt som lavmælt. Det oppgjøret som kom kortest i den perioden jeg har skrevet om, men som har vært løftet lengst fram i år, det det som handler om ideologi. Og i boka mi så skriver jeg, som dere også nettopp har hørt, om Arbeiderpartiets vanskelige balansegang mellom å samle hele nasjonen og samtidig peke på konspirasjonsteorier og ideologi som skaper hat og mistro. Og igjen måtte partiet velge mellom konsensus og konfrontasjon. Og igjen var det konfrontasjon som ble lagt vekk. Den ville revet bort det budskapet som statsministeren hadde bygget om nasjonalt samhold, og som hadde dreit seg om demokrati og åpenhet og samlet så å si hele folket i sorgen og i avvisning av terroren i rosetog og fellesdemonstrasjoner. Det siste som skulle på plass av det som jeg tenkte å nevne her var Utøya selv. Og et av spørsmålene var om øya kunne tas i bruk igjen av AUF med glade ungdommer på leir. Og det var en del etterlatte blant annet som mente at den burde fredes og gjøres til et minnested i seg selv. Og ingen steder så kan minnene om 22. juli ha vært vanskeligere å sortere enn der hvor sporene bokstavlig talt satt i veggene. Etter hvert kom Arbeiderpartiet til å holde armlengdes avstand også til dette spørsmålet, fordi partiet ikke fant noen vei inn i disse vonde debattene. Og likevel ble det nettopp på Utøya, med de som var hardest rammet, selv som ansvarlige, at minnearbeidet lyktes best. I dag står det et vakkert minnested og et læringssenter der, som både atskilt fra og sammen med leirstedet Utøya. Prosessen dit var smertefull og med mange feiltrinn, men AUF og familiene i støttegruppa vek ikke unna og klarte å finne den veien sammen. Så kunne vi anklage de politiske partiene for at de ikke har vist det samme motet. Da tror jeg vi gjør det for lett for oss selv. Splittelser i Stortinget speil av splittelser oss imellom som nordmenn. Partiene speil av oss, velgerne, og vi må selv ta vår del av ansvaret for å finne den veien. Takk for meg. Da har jeg fått med meg politisk redaktør i VG, Hanne Skartveit, som jo har fulgt både Arbeiderpartiet og debatten om 22. juli helt ifra starten. Hanne, i dagen etter 22. juli så snakket vi om mer demokrati og mer åpenhet, og vi gikk i rosetog. Fikk vi mer demokrati og mer åpenhet? Jeg
Jeg tror vi må dele inn I tidsfaser. For den første tiden så var det veldig mye samhold, demokrati. Jeg husker jeg skrev en kommentar på et tidspunkt hvor jeg var sint og plasserte ansvaret hos regjeringen og fikk en haug med e-mailer hvor folk sa endelig kan man få lov til også å være sint. For det klart, mange opplevde nok at det ble for mye. Samtidig som jeg tror det var helt nødvendig av hensyn til nasjonen og hensyn til at vi ikke skulle splittes mer og at det var et veldig behov for å få sørge og stå sammen. Okay. Og jeg mener også at debatten har vært ganske god egentlig. Ja, ikke sant? Nå har vi jo gjennomført, som Halvard sier her, en rettssak. Det har vært en Gjørv-kommisjon. Det har vært egentlig mange oppgjør som tok ganske lang tid. Glemte vi offrene I den debatten som var de første årene? Både ja og nei. Det klart vi sørget veldig med offrene og hadde veldig stor medfølelse med de som var utsatt, selvfølgelig. Men det var nok... Nei, jeg tror ikke vi glemte offrene, men jeg tror vi var veldig redde for splittelsen. Fordi vi så at det som hadde skjedd, det var... Det finnes ikke ord for det som skjedde, sånn at vi var veldig redde for å gå inn. Jeg tror mange hadde en berøringsangst, og det har mange snakket om I ettertid. Men jeg synes ikke det så rart, og jeg tenker at det en tid for alt. Jeg tror det veldig befriende at det nå har kommet en annen debatt. Men jeg usikker på om det kunne kommet før. Men hva Arbeiderpartiet, AUF særlig, har jo I år etterlyst et annet type oppgjør. Hvorfor etterlyser de det nå? Hvorfor kommer det nå? Det også naturlig, og det klart, det burde kommet før. Det har gått 10 år. Det både veldig kort og veldig lenge, men det klart det burde kommet før. Ikke med en gang, det tror jeg ikke, men det burde kommet før. Og der det mange rare mekanismer folk har snakket om å dra ut av kortet, og ikke sant, at de som utsatt for et slikt angrep føler at de ikke får ha en stemme inn I den debatten, det veldig, veldig grovt. Mm. Hvordan har egentlig den debatten vært I sommer? Har de fått det oppgjøret de ønsket seg? Det kan ikke jeg svare på, men jeg synes I hvert fall det har vært en veldig god debatt I sommer, og jeg synes det var så befriende både at de trådte fram på scenen og tok ordet, og at de fikk støtte fra for eksempel Unge Høyre, fra andre partier, og at ungdommen de som har steppet opp. Jeg var og fulgte ungdomspolitikerdebatten her, var vel I går, og tenkte at det en generasjon unge politikere som utrolig bra. Det de som har dratt det. Voksenpolitikerne har ikke klart det, men det ungdommen som har dratt det, og det synes jeg så deilig, rett og slett. Ikke sant? Nå skal vi jo ha den store diskusjonen etterpå om dette med å ha skylda eller å ta ansvar. Hvorfor havner den diskusjonen så ofte litt inn i gjørmekantene? Ja, det lurer jeg på, for jeg synes jo når noen går ut og på en måte blir sint for at Jonas Gahr Støre sier at noen har mer ansvar enn andre for å på en måte mobilisere sitt bakland, da, så tenker jeg at det egentlig en invitasjon til å delta I kampen mot ekstremisme. Det betyr ikke at man gir skylda til noen eller blamer noen, så at jeg synes de reaksjonene har vært veldig rare og litt, ja, ikke bare litt, men veldig hårsåre. Jeg skulle ønske at det ikke hadde kommet, for jeg mener at det må være en felles debatt på hvordan vi skal møte ekstremismen, og det bør alle være med på, og det bør alle føle seg kallet til. Mm. Men bare senest nå, for noen dager siden, så gikk jo Siv Jensen ut I Dagens Næringsliv og sa at hun hadde irritert seg grønn over 22. juli-debatten. Og det hun sier at det underliggende budskapet at FRP medskyldig for tankegodset bak angrepet, men at de ikke tør å spille kortet rett ut. Har FRP noen grunn til å føle seg angrepet? Jeg stusset veldig da jeg så Siv Jensens uttalelse. Jeg synes det var veldig sånn out of character for henne. Det klart... Breivik var med I FRP, men han meldte seg ut, for han mente at de på ingen måte representerte det han egentlig sto for. Men FRP jo, når du har høyre sida og venstre sida, så jo FRP lengst ute til høyre, og de har jo hatt krefter I seg, de har hatt ekskursjoner, de har jo ekskludert de folka som ikke har vært bra der. Og de har jo satt ned en veldig tydelig stein på at ja, Sian ikke forenlig med medlemskap hos oss, samtidig som det en sånn gråzone der som gjør at de bør, når de setter ned foten og sier at det går ikke, så har den helt annen tyngde overfor ytre høyre enn hvis noen på venstre sida gjør det. Ja, så du tenker at høyre sida faktisk har et større ansvar for å ta et oppgjør med høyre ekstremismen? Som større... Ja, det mener jeg, fordi at de... Ja, lenger til høyre kommer jo... De har baklandet der. Mm, det åpenbart. Og når Sylvi Listhaug bruker for eksempel begreper som snikislamisering, så mener jeg at da det veldig, veldig farlig. Mm. Og at hun ikke skjønner det, synes jeg veldig rart. Men når AUF føler seg angrepet, det noe... Nei, når FRP føler seg angrepet og brunbeisa, det noe I AUF sin diskusjon som kunne ha vært annerledes? Nei, jeg tror egentlig ikke det. Det har vært veldig nøye med å si at det en som har skylden. Det Anders Behring Breivik. Og vi har alle et ansvar for å bekjempe de politiske kreftene. Og det kan ikke jeg skjønne at skal på en måte provosere noen egentlig.
Hanne Skartveit, du skal få lov å følge debatten fra scenen, så skal vi få deg inn igjen her etterpå. Men da sier jeg takk så langt. Så skal vi invitere inn et veldig kompetent og interessant panel, som jeg gleder meg veldig til å få sitte sammen med en stund. Det er Himanshu Gulati, stortingsrepresentant for FRP. Det er Ola Svenneby, unge Høyre-leder. Astrid Hoem, AUF-leder. Så har vi invitert med oss Bård Larsen, som er prosjektleder i Tankesmien Civita. Og Jørgen Vatne Frynes, daglig leder i Utøya. Velkommen skal dere være. Ja, det har blitt noen debatter. Ja. Så fint at dere kunne være her og bruke denne timen med oss i det viktige temaet som vi skal snakke om. Astrid Hoem, det har gått 10 år, og i sommer har vi blitt påmint grusomheten i terrorangrepet som dere ble utsatt for i AUF. Vi har hørt hvordan overlevende har bearbeidet disse hendelsene, og vi har fått en annen forståelse for hva dere satt i. Du var 16 år i 2011, og du stekte vafler på verdens tryggeste øy da du hørte skudd. Kan du aller først ta oss litt med inn i hva som skjedde den timen foran det, etterpå? Altså for meg så er det nesten umulig å snakke om 22. juli hvis man ikke også snakker om 21. juli, for de kontrastene var så store. Vi gikk jo fra at det var sol til regn, vi gikk fra at vi danset med vennene våre til at vi ble skutt etter, vi gikk fra å gå hånd i hånd på kjærlighetsstien til at man sprang for livet på den samme stien. Og den 22. juli så stekte jeg vafler, det var min arbeidsoppgave. Vi skulle rydde vaffelteltet ned, for vi skulle avlyse alt program på grunn av det som hadde skjedd i Oslo. Og jeg snakket med en venninne fra Kristiansund når jeg hørte de første skuddene. Og da tenkte jeg at det var kinaputta. Men ganske raskt så skjønner jeg at det er noe som skyter, og vi springer en hel gjeng borte ved kjærlighetsstien til det som kalles skrenten. Der står Tonje Brenna, som er generalsekretær i AUF, og hun lager et køsystem, for det er veldig bratt, for å få oss nedover. Og vi er ganske mange som gjemmer oss under en fjellhylle der. Og ganske kort tid etterpå så kommer Breivik og står oppe på den fjellhylla og skyter nedover. Og det var ikke flaks eller uflaks om man ble angrepet på Utøya den dagen, for det var den høyreekstrem terrorismen man planlagt. Men hvor man var, og hvor man ikke var, om man tok til høyre eller venstre, det var flaks eller uflaks. Hun som satt nærmest meg, hun ble skutt, ramlet ned i vannet, lå akkurat lenge nok i vannet til at hun sluttet å blø, at det stoppet blødninga, men ble hentet opp fra vannet rett før hun hadde frosset ihjel. Så om man overlevde eller ikke overlevde den timen, det var hvor man befant seg, og om man tok til høyre eller venstre, egentlig. Og du kom deg over ved å bli redda? Ja, vi ble hentet av naboer cirka en time etter han hadde tatt. Nå har det vært en sommer hvor det har vært minnemarkeringer, og du har stått i bresjen for et parti som har gjennomlevd 10 år med utrolig tunge tak. Hva var det dere egentlig hadde savnet i debatten om 22. juli? Altså, vi hadde savnet at folk snakket om det, i aller størst grad. Og den berøringsangsten som jeg tror vi har sett i hele samfunnet, den hadde vi også internt i AUF. Jeg kom hjem til AUF i Møre og Romsdal, som var mitt fylkeslag, og plutselig var vi 85 på kurs. Vi brukte hver 10, og de aller fleste var nye. Og det var et ganske aktivt valg at AUF ikke skulle også bli en slags sørgeklubb, det vi bare snakket om 22. juli. Vi skulle også ta med nye, diskutere politikk, hva er de som krangler med unge Høyre om fraværsgrenser, andre ting. Det var også oppgaven til AUF. Så det var mange år at vi ikke snakket om 22. juli internt i AUF. Og da skjønte vi at det hadde vært at hvis vi ikke snakket om det, hvordan skal vi forvente at andre gjør det? Så vi gjorde en ganske stor oppgave med å snakke om hva vi hadde behovet for at vi skulle klare å ha en samtale. Og så var det det å snakke om det også eksternt. Og de siste 10 årene har jo ofte føltes ut som alle voksne i rommet har snudd seg mot AUF og sagt, hva skal vi gjøre nå? Og så har ikke alltid vi heller visst det, men vi har klart å finne en vei på mange måter. Men når du sier at du vil ha et oppgjør, kan du konkretisere litt mer hva det er du har etterlyst?
Ja, det var litt det Halvard var inn på. Vi hadde jo et oppgjør, juridisk oppgjør, i rettssalen, hvilke lover og regler ble brutt. Vi hadde et beredskapsoppgjør som var kjempenødvendig, for hva kunne man gjort annerledes i den direkte beredskapen under terrorangrepet. Men det vi har snakket lite om, er hvordan de siste 10 årene, så er det 2 høyreekstreme som har tatt liv i Norge, som har vokst opp i våre klasserom, som har gått i våre nabolag, som har blitt radikalisert blant oss. Og det oppgjøret, det handler også om å vite hvordan er det vi har den aller beste og viktigste beredskapen, som er den før politiet og sperringen. Det som er hvordan vi møter radikalisering, hvordan vi hindrer radikalisering. Det er det ene. Og så er det andre, som jeg også er helt enig med Jonas i, at når vi i AUF snakker om det, så skal jeg være helt ærlig på at det er en ganske stor andel som ikke lytter, som ikke har tillit til oss, som tror på konspirasjonsteorier, som sier for eksempel at AUF, de lytter ikke til når de snakker om det. Så vi er helt avhengig av at også høyresiden snakker om 22. juli. Mm. Og der kan vi godt være uenige. Jeg tror ikke AUF sitter på fasiten. Men i mange år så var det å ha en debatt om 22. juli egentlig at vi debatterte med oss selv. Så jeg håper jo nesten at vi, og jeg mener at vi er på vei til å komme dit, at jeg og Ola også kan sitte i Dagsnytt 18 og ikke bare snakke om 22. juli, men også diskutere ting vi er uenige om. Hvilke tiltak på høyreekstremisme. Da tror jeg vi har kommet mange steg. Mm. Ja, for da har vi jo hatt en spennende egentlig sommer, fordi det ble en debatt. Mm. Hvordan synes du den har vært? Jeg synes det har vært ekstremt lettende å se. Mm. Og når vi skulle ha de første oppslagene om politisk oppgjør, så må jeg bare innrømme at det gruer meg ekstremt til. Både fordi at jeg vet hvilket hets og trusler du får etterpå, men ikke minst fordi at vi har sett debatten før. Det jeg har sagt i år er ikke så annerledes enn det Eskil sa i 2012. Eskil Pedersen ble på lederplass i noen aviser kalt en fiende av demokratiet. Han sto i kjempevanskelige debatter. Men det å se at debatten ble annerledes nå, det er veldig positivt. Mm. Og det er det ikke bare AUF som skal æren for, det er det at veldig mange overlevende har snakket for første gang. Det at Ola har invitert inn, jeg har vært hos Unge Høyre og snakket, jeg tror kanskje det var den første AUF-lederen som gjorde det, og stilt spørsmål. Mm. Det at flere også har hatt det med sånn selvransakelse 10 år etterpå, det gjør at veldig mange av oss føler at vi er på riktig spor da. Veldig bra. Ola Svenneby, du er jo leder i Unge Høyre og trekkes fra med Astrid her som en som rekker hånda ut. I vårt land i mai så kom jo du med 2 løfter til AUF. Du sa at ditt parti skulle stille opp når AUF inviterte til debatt om høyreekstremisme, og at AUF ikke lenger skulle stå alene i møte med hat og trusler. Hva var grunnen til at du liksom synes det var viktig å komme med de løftene? Det var jo egentlig en erkjennelse av at AUF hadde rett i en del ting. Og så er politikken egentlig et ganske uegnet sted til å ta en del oppgjør. Fordi at politikken handler jo dessverre da, og i mange tilfeller for mye om å liksom skulle ta noen, jeg skal ha rett, de andre skal ta feil. Og så tror jeg det var mange som oppfattet AUF som liksom sånn, nå her skal vi brøyte oss frem og si sånn er det. Men når man faktisk lyttet til hva AUF og overlevende sa, hva de foreslå, så var det i mine øyne 2 ting. Det var en større erkjennelse av at det var et målrettet angrep mot AUF og Arbeiderpartiet. Og der vet jeg at det er en del journalister og andre som har sagt at jo, men det har vi vært veldig tydelige på. Jeg må bare si at for egen del, første gangen jeg hørte det ble sagt høyt, så ble jeg også litt sånn, synes det nesten var litt rart å høre da. Så den erkjennelsen der var veldig lett å ha. Og når man hørte på AUF, og Astrid sa veldig tidlig sånn, vær gjerne uenig med oss. Og så er det verdens største selvfølge når man skal ha en politisk diskusjon. Men i ting man ikke har diskutert før, så utvikler du ikke et språk. Du bygger nok litt monster i hodet ditt for hva du ser for deg. Så de 2 erkjennelsene var egentlig det vi har oppfattet at AUF og Arbeiderpartiet ba om. Og jeg synes ikke det var spesielt kontroversielt å mene heller. Så det var egentlig det var liksom bakgrunnen for det. Og så tror jeg også at altså, de overlevende er jo liksom min generasjons tidsvitner nesten, ikke sant? Og at de skal få den plattformen og kunne liksom delta i samfunnsdebatten, det er veldig, veldig viktig. Men det er også mitt ansvar at AUF ikke skal stå alene og skrive historien. Det er et felles politisk ansvar. Fordi ja, det var et politisk målrettet angrep mot AUF og Arbeiderpartiet, men det var et angrep på Norge. Det var et angrep for de som tror på liksom likeverd og demokrati, og det gjør heldigvis de partiene som sitter på Stortinget i dag, men det betyr også at vi har det ansvaret. Mm. Så det var nok egentlig en erkjennelse av at veldig mange av de
bildene og problemstillingene som AUF og overlevende tegnet opp og forklarte, var jeg rett og slett enig i. Og jeg synes ikke det var spesielt kontroversielt å være enig i det heller. Det var bare veldig skummelt å mene noe om det. Egentlig. Men har det vært skummelt å være uenig for eksempel om innvandringspolitikk med AUF-ere fordi du vet at de er overlevende fra Utøya, de du diskuterer med? Sannheten på det nok nei, og det tror jeg har vært, og det på en side veldig bra, men på en annen side så tror jeg det har vært fordi at man har vært så opphengt i å behandle AUF som et hvilket som helst annet ungdomsparti. Og så tror jeg det nok har hatt en litt uheldig konsekvens for AUF, fordi du skal behandle overlevende som om de er overlevende. Sant? Så sannheten på det, jeg har ikke opplevd at det har vært krevende. Det som først og fremst har vært krevende å mene noe som på en eller annen måte kan knyttes til 22. juli, er at for meg så er 22. juli 100% politisk. Det er historie, det er en hendelse, det er beredskap, det er ting jeg kan forholde meg til, og så kan jeg trekke meg tilbake og velge å ikke forholde meg til det. For veldig mange i AUF så er det også privat. Enten at de var der, de kjente noen som var der, de mistet noen. Og det å delta i den debatten når de to, selv om du deltar i den politiske delen av det, så er det helt liksom uløselig knyttet til det private og det personlige av det også. Det var nok først og fremst det som jeg tror veldig mange opplevde som ubehagelig, da, som gjorde at man ikke følte at liksom, hvem er jeg? Jeg har jo ikke noe jeg skulle sagt her. Og det igjen har ført til at det har fått sånn selvforsterkende effekt at da har AUF stått alene, som igjen tror jeg har ført til at AUF kan ha fått beskyldninger om at de slår politisk mynt på det. Det at vi deltar, og at Humansho og jeg deltar her, tror jeg også kan liksom motarbeide den effekten også. Da. Mm. Men nå gikk jo da Jonas Gahr Støre ut under minnemarkeringen på Utøya og sa at høyresiden har et spesielt ansvar for å motvirke høyreekstremisme, og så ble det en diskusjon. Mm. Der skilte du lag med voksen høyre, i at du mente at det kunne han faktisk kreve av dere. Mm. Hvorfor det? Nei, altså, hovedgrunnen til at jeg ble egentlig først og fremst irritert var litt det Astrid var inne på, at jeg opplevde egentlig at nå var vi på vei et sted, da. Sant? Vi hadde gode diskusjoner, de andre ungdomspartiene hadde gode diskusjoner, det var mange som bidra, og det var mange som, jeg mener, det er helt legitimt å være uenig med Jonas. Det er legitimt å mene at dette er ikke måten å forhindre høyreekstremisme på. Det som irriterte meg var at man liksom gikk ut og ila han meninger han ikke hadde, og gjorde det han sa veldig mye mer kontroversielt enn det det faktisk var. Min opplevelse av det Jonas sa var at han liksom ga ballen til høyresiden og sa jeg mener at dere har en særskilt ansvar, eller en annen type ansvar. Jeg synes det er ikke så opptatt av den ordbruken, og jeg synes ikke det er spesielt vanskelig å være uenig i. Jeg mener at jeg er personlig ganske restriktiv i innvandringspolitikk, integreringspolitikk og en del av disse områdene, men jeg er jo veldig opptatt av mangfold demokrati. Men hvis jeg deltar i debatter om for eksempel islam, så er jeg redd for at det kan, hvis jeg ikke tegner opp linjer til høyre for meg selv, hvis jeg ikke er oppmerksom på hvilke ord jeg bruker, at det kan gi gjenklang i høyre radikale miljøer. Ikke nødvendigvis de som faktisk griper til våpen, men til høyre radikale miljøer. Og hvilket landskap er det høyre ekstreme opererer i? Jo, jeg tror og er bekymret for at høyre ekstreme får bekreftet sitt eget verdensbilde blant de høyre radikale. Så poenget er jo ikke at jeg har et slektskap til høyre ekstreme, men jeg tror i noen tilfeller at høyre ekstreme kan føre et slektskap til meg. Og det gir meg et ansvar om hvilket ord jeg skal bruke. Snikislamisering for eksempel. Så, fenomenet FRP beskriver er også jeg bekymret for. Jeg er bekymret for at vi skal ha egne samfunn i Norge som ikke blir en del av storsamfunnet. Men jeg mener at det må være lov å mene det og si at snikislamisering er et dårlig ord, nettopp fordi det kan bekrefte de høyre radikales verdensbildet av Arabia. Så et siste moment også, som jeg føler litt bekrefter at jeg kan ha et annet ansvar, har også med at jeg har gått ut i VG og kalt Sylvi Listhaug både, hva det jeg sa, hårsår og sutrete. Jeg fikk ikke én trussel. Jeg fikk ikke en liksom, overkantenmelding. Det var noen som ba meg, det verste som skjedde var at du må melde deg inn i AUF. Og så sier jeg, det er kjipt. Men når de samme AUF-erne kunne sagt, eller når AUF-ere kunne sagt akkurat det samme om Sylvi Listhaug, så hadde de fått innboksen sin full av altså, drapstrusler. Mani Husseini, dette er liksom, jeg synes det er litt underkommunisert. Tidligere leder av AUF fikk beskjed av PST, og dette er offentlig kjent i media, om å ikke mene så mye. Fordi det hisser opp de som kommer med trusler. Og for meg så er det faktisk et godt nok argument i seg selv, at da har jeg selv med et ansvar også. Når du har en stor del av befolkningen som ikke kan ta opp en del ting, fordi, liksom, for egen sikkerhet, så har jeg et ansvar for å opprettholde deres ytringsfrihet. Mm.
Himanshu Gulati, du jo stortingsrepresentant for FRP nå, og du var også FPU-leder i årene fra 2012 til 2014, altså umiddelbart etter. Og jeg har jo lest hva du har sagt om den perioden, at du opplevde et utrolig samhold blant ungdomspolitikerne. Og hva tenker du nå da om AUFs krav om et oppgjør? Det peker jo av og til litt mot i din retning. Ja, og det jo 10 år siden det som først og fremst var et angrep på AUF, men det mest, noe av det mest tragiske vi har opplevd, kanskje det mest tragiske vi opplevde i Norge i etterkrigstiden, men det var også et angrep på landet som helhet og demokratiet. Og jeg husker jo den tiden veldig godt. Jeg ledet jo selv til Ungdomspartiet som nestleder da, og vi var jo, det var en veldig spesiell tid å gå gjennom, og jeg opplevde at det var en nasjonal sorg som vi stod sammen, også mye takket være daværende statsminister Jens Stoltenberg og vår konge, kong Harald, som også samlet nasjonen, at vi var et samlet politisk miljø som gikk gjennom sorgen, og at det i etterkant også kom oppgjør, både i retten mot terroristen og han som gjorde dette, men også om beredskap og andre ting som vi har tatt politiske diskusjoner om etterpå. Og så har debatten endret seg litt de siste årene, og blitt mer polarisert. Og grunnen for at både jeg og andre i Fremskrittspartiet har deltatt i debatten og sagt ifra, er at vi føler at om våre medlemmer, vi har 444 000 personer som stemte på oss i Norge sist, vi har tusenvis av tillitsvalgte som er ute og driver valgkamp og kjemper for det de står for, og mange av de føler seg mistenkeliggjort. De føler seg ekskludert fra kanskje sorgen og samholdet, noe som jeg vil påstå ikke var tilfelle i tiden etter 22. juli, og som en tidligere ungdomspartileder, så vet jeg også hvor mye lidenskap og hvor mye vi alle jobber for å skolere opp flotte ungdommer uavhengig av parti, med gode idealer, gode verdier, og for at de skal kjempe for det de står for, selv om de er uenige med sine konkurrenter. Og når man da får en debatt som mistenkeliggjør en stor del av jeg følger mine medlemmer og mine partifeller, fordi vi også tar opp kontroversielle standpunkt, kontroversielle spørsmål om innvandring, om også krav fra minoriteter som vi mener det er viktig at vi diskuterer, så det er viktig å si fra. Du siterte jo selv Siv i begynnelsen, som sa at hun irriterte seg over debatten, og jeg deler det synet. Du er også irritert over debatten. Ja, fordi jeg føler at man kommer med mistenkeliggjøring og la beskyldninger henge i luften, mens jeg mener det er viktig at vi snakker om dette, men at vi må ikke, hvis denne debatten bidrar til at vi ikke tør å snakke om kontroversielle standpunkt som en strengere innvandringspolitikk, som ekstrem islamisme, så har vi gjort demokratien bjørnetjeneste. Men hva konkret er det du føler at er blitt mistenkeliggjort i FRP? Det er med det Jonas Gahr Støre sa, så etterlater han et inntrykk av at partiene på høyresiden har et ansvar for det som skjedde, og vi har ingen ideologisk fellesskap med den terroristen som gjorde dette. Vi bidrar ikke til konspirasjonsteorier, men vi er opptatt av at vi skal kunne diskutere kontroversielle spørsmål som en streng innvandringspolitikk, uten at man blir assosiert med eller anklaget for å ha noe til fellesskap med voldelige ekstremister på den ene eller den andre siden, for vi har alle et ansvar for å bekjempe voldelig ekstremisme, enten det er fra høyresiden eller fra venstresiden. Ola? Ja, fordi på den ene siden så er jeg enig at jeg tror resten av oss skal være flinkere på måten vi håndterer FRP. Og jeg kan skjønne på en måte det bakteppet FRP har med seg, fordi av og til så er inntrykk av at de har med seg det som skjedde på 90-tallet og 2000-tallet med innvandringsdebatten. At jeg tenker at da var det noen som på venstre siden som mente at vi ikke skulle bruke radikal islam og sånn. Så, men det jeg ikke skjønner er den der, men kan dere ikke bidra i debatten på en måte? Fordi for det første er jeg helt uenig med deg at det Jonas Gahr Støre var å legge skyld eller assosiasjon med 22. juli, den talen han holdt på Utøya. Og så kan man godt være uenig med det, men jeg opplevde veldig at FRP sin første reaksjon var liksom, dette er brunbeinsing, dette er typisk, her ble FRP utstengt, her er vi på utsiden av fellesskapet. Når mitt ønske først og fremst hadde vært at FRP hadde gått inn i debatten og bidratt, at det kunne liksom, og FRP har, jeg mener jo for eksempel at man helt fint kan argumentere for at det er bra å forhindre høyreekstremisme, eller høyre-radikalisme i hvert fall, at FRP har sittet i regjering. Men noen må si det, og noen må bidra i den debatten. Så jeg er ikke enig med at dette var liksom en forsøk på brunbeising, og jeg mener at her hadde FRP en mulighet til å formidle noe, delta i debatten,
For det mener jeg, det synes jeg ikke det man har gjort, altså. Her har man liksom kommet et sted og diskutert liksom et eller konkret politikk, og jeg også bekymret for å bli kvelt for mine, eller kvalt for mine liksom innvandringsrestriktive linjer, men da det jo en veldig dårlig idé å ikke delta. Mm. Så jeg bekymret for å bli kvalt, som var den dårligste ideen å ikke delta i debatten. Jeg tror også man blander noen av debattene som kom opp i etterkant av 10-årsmarkeringen, fordi debatten FRP engasjerte seg var nok først etterpå når vår partileder ble kalt for ond og flere ting av kommentatorer eller noen i avisene. Det var først da vi kom på banen. Det vi er opptatt av, det er at vi ikke må begrense debatten om kontroversielle standpunkt, fordi da gjør vi demokratiet en bjørnetjeneste. Men er du knebla på noen måte? Nei, men vi står for det for de standpunktene vi har, og deltar alltid i de debattene. Men mange av våre medlemmer, mange av våre tillitsvalgte, føler at med de beskyldningene og de tingene som blir hengende etter, så forsøker man egentlig å begrense debatten om kontroversielle standpunkt. Og det må vi ikke gjøre. Vi må ikke begrense ytringsfriheten og begrense rommet for å ta opp kontroversielle temaer. Astrid? Så jeg tror for oss i AUF de siste 10 årene, så er jo noe av det som har endret seg mest, det at jeg må starte en hver debatt med å si det er lov å være innvandringskritisk, i stedet for å si her er jeg politisk uenig med deg. Og så er du leder i et annet ungdomsparti, så kan du gå rett på og si her er jeg uenig, men jeg må alltid si det er lov å være innvandringskritisk, for hvis ikke så får jeg beskyldninger om at jeg er mot ytringsfriheten. Og der jeg litt sånn, der jeg føler at samtalen alltid går litt i stampe, er at jeg er helt uenig med Fremskrittspartiet sin politikk, men det er egentlig ikke utfordringen her. Det utfordringen er når man av og til lefler bort i det konspirasjonsteoretiske landet. Og der har man eksempler på snikislamiseringen. Der har man eksempler med Sylvi Listhaug sin Facebook-post, som var veldig vond for mange av oss. Jeg var på feltarbeid i Rwanda, og jeg tenkte at nå blir det vanskeligere å reise hjem igjen. Og jeg vet ikke om det var tilsiktet, men jeg tror det var at debatten 22. juli ikke hadde kommet langt nok, når man kan skrive at Arbeiderpartiet er mer opptatt av terroristene sin sikkerhet enn rike sin sikkerhet. Og så opplever jeg også at debatten etterpå egentlig ikke handler om det AUF sa, men det man opplever at vi sa. Og det synes jeg er litt bekymringsfullt, fordi vi har ikke gjort noe annet de siste 10 årene enn å si at det er kun en som har ansvar for terroren, og han sitter i fengsel. Men vi har hatt 10 år, det var 2 høyreekstreme terrorangrep, og fortsatt så opplever jeg at vi ikke kan snakke om hvordan vi forhindrer det som fellesskap. Hvordan vi forhindrer økt radikalisering. Og der er jeg helt enig med Ola. Jeg skal bare ønske at dere var med i de samtalen, i stedet for å være for opptatt av å si det var følelsen av det dere sa, og så var det egentlig ikke det vi sa. Men er ikke du også, skal ikke du også tenke på hvordan dine utfordringer føles for en motstander? Ja, og det har jeg brukt 10 år på å tenke på. I alle ting jeg snakker om 22. juli, så tenker jeg ved hvordan det oppleves for den andre parten. Det er litt på siden av debatten, men i forskningen på overlevende, så sier man jo at mange overlevende har syntes det har vært ekstremt vanskelig å snakke om, fordi den andre får det vondt. Og det tror jeg også, i mange av de debattene her også, at vi tenker veldig mye på hvordan det føles, men vi må også være ærlige om hvordan det har vært for oss. Hvis ikke, kommer vi ikke de riktige stegene. Ja, og dette er kanskje ikke så politisk korrekt å si, men jeg mener at men det er viden kjent for, så det går fint. Men jeg mener litt oppriktig at i disse diskusjonene om ekstremisme, og uavhengig om det er religiøs ekstremisme eller høyere ekstremisme, jeg synes det skal gjøre litt vondt. Det skal være ubehagelig. Det er ubehagelig at vi som samfunn har liksom oppfostret terrorister, uavhengig av det var. Og om det er liksom medlemskap i parti, en med Hanne Skartveit, så dette er ikke et angrep på FRP, om det er medlemskap i et parti, i en menighet, i en moské, liksom det skal være litt vondt. Så jeg tror man liksom, hvis man sier at med en gang blir veldig opptatt av å beskytte at dette ikke skal være ubehagelig, jeg synes det skal være litt ubehagelig. Mm. Det er liksom tøft å stå i dette, men alternativet er veldig mye bedre, og jeg opplever kanskje at dette er mulig at dette er et inntrykk av FRP, men jeg opplever jo litt at dere kanskje har en litt annen spilleregler for dere selv enn dere kanskje har når det er islamistisk terror, for eksempel. For det er litt mitt inntrykk at det er FRP ofte først på avtrekkeren, med liksom her må muslimer ta avstand. Men det må man gjerne mene, altså. Jeg er ikke nødvendigvis fremmed for det, men da tenker jeg at det kanskje skal gjelde andre veien også. Kort replikk. Ja, og
noen ting må vi jo som partier stå sammen om. Og det mot voldelig ekstremisme, mot terror, enten det kommer fra høyre ekstremister, inkludert 22. juli, eller mot, fra islamistiske terrorister. Og et annet oppgjør vi har stått sammen om de siste tiden er jo harselering og utskjelling av politikere, ofte kvinnelige og unge politikere på nett og andre steder, som er et annet eksempel på en utfordring som vi må bekjempe sammen, og som rammer oss alle. Men det vi er opptatt av, det er at de kontroversielle debattene som handler om innvandring, som handler om særkrav fra ekstrem islamisme, at vi må kunne ha de debattene, og at vi må kunne være uenige om det, at man ikke begrenser det spillerommet. Og det er nok det veldig mange føler at forsøkes å gjøres med noen av debattene som har kommet opp i år. Ikke minst når Jonas Gahr Støre ber høyresiden tar et større ansvar enn alle andre. Ok, da skal vi snu oss litt her, og så skal vi snakke litt med Bård Larsen i Civita og Jørgen Frydnes fra Utøya. Bård, i mars så skrev du en kronikk. Det var tilfeldigvis også i Vårt Land, men det var ikke det som var poenget. Du poengterte der at Arbeiderpartiet og AUF kanskje aldri vil få den rettferdigheten de ønsker. Og det du skriver er at terroren var så umenneskelig at det nesten er umulig å få til en åpen og ærlig debatt. Og så skriver du: å klistre barbari og massedrap til konvensjonelle ytringer er en krevende assosiasjonskamp. Mm. Tenker du at dette også er krevende? Ja, jeg synes jo på en måte at den diskusjonen dere har illustrerer hvor vanskelig det er. Og at hvordan oppnår rettferdighet etter dette terrorangrepet, det tror jeg er umulig. Fordi det viser all minnekultur er umulig. Det er ikke mulig å gjenopprette det som har skjedd. Det har skjedd, og det, alle typer sånn offerfortellinger er den om at du aldri fullt ut får rettferdighet. Så det er en av grunnen til at jeg også mener at dette er, det er på en måte det dypt tragiske i den typen massevold. Men jeg synes, når det er sagt, så tror jeg at dette illustrerer litt problemet her. Og det er at det er en helt uløselig oppgave. Altså, en ting er å ta avstand fra høyre ekstremisme, som jo nesten alle gjør tross alt. Da. Men når man går inn i denne tankegodsprosessen, så får du voldsomme utfordringer. Og jeg synes at det blir veldig kaotisk og rotete, og veldig mye posisjonering. Jeg synes vel selv, fordi jeg har jobbet i veldig mange år nå med, jeg er jo borgerlig, jeg er ikke medlem i noen parti, men jeg har jobbet veldig lenge med utfordringer på høyresiden. Og det dreier seg om forakt for det liberale demokratiet, at en ganske stor del av høyresiden er ferdig med å gli ut, nesten på 1930-tallsvis. Men det er da innenfor det vi kan kalle for en sånn illiberal tradisjon, som er veldig skummel i våre dager. Og som blant annet det finnes innslag av i Fremskrittspartiet. Men når man da trekker inn 22. juli, så sporer det av fullstendig. Og grensene er så blurry og uklare. Og jeg tror også at hvis man virkelig vil ha en diskusjon om høyrepopulismen og hvor den side som utfordrer liberale demokratier, så tror jeg ikke det er veldig... nå snakker jeg om lurt, og det høres litt kynisk ut selvfølgelig, men jeg tror ikke det er lurt å bruke 22. juli som bakteppe for det. Fordi da kan man bare trekke seg tilbake og si at dette er brunnbeising. Hvilket det jo på mange måter også er. Vi må huske at denne debatten er ikke kun drevet av AUF og Arbeiderpartiet. Den er drevet av en rekke aktører, skribenter og så videre. Og mange av dem er veldig hissige og legger ingen fingre imellom og trekker nettet langt ned på borgerlig side. Men kan man legge ansvar for det en rekke tøffe skribenter skriver, kan man legge det ansvaret over på? Nei, selvfølgelig ikke, men man må jo huske at sånne debatter foregår jo ikke i et vakuum. Vi er jo en stor, veldig, veldig aktiv offentlighet i Norge, og vi har også selvfølgelig da sosiale medier som trekker i en veldig sterk retning i hva skal man si, en sånn polariserende ordskift. Så jeg er litt mer opptatt av hvordan denne debatten som er satt i gang av helt forståelige grunner av AUF,
og Arbeiderpartiet, og at den gjør vondt og alt dette, men jeg litt opptatt av hvordan den faktisk virker. Det jo også sånn at CEREX, Senter for ekstremismeforskning, har sett på nordmenns holdninger til, oppgjøret 22. juli, og i juni så kom det fram at hver tredje nordmann mener at Arbeiderpartiet har slått politisk mynt på 22. juli. Mm, mm. Er du enig med dem i det? Nei, nei, men jeg tror... Altså de nordmennene som mener det? Ja, jeg grublet litt på det... Jeg har litt sånn forbehold til en sånn type undersøkelse, fordi at dette handler jo om velgere. Altså, det handler ikke om aktiv, ideologisk skolerte politikere, men om velgere. Og det er liksom værmannsen. Og jeg tror nok at jeg kan tenke meg at en del borgerlige, altså i den forstand at de stemmer på et borgerlig parti, har fått en sånn idé ganske tidlig etter 22. juli at dette også handler om dem. Og igjen da, så jo ikke dette snakk om hva som eventuelt kommer fra Arbeiderpartiet, men hva som liksom det generelle ordskiftet. Da. At de føler... Og jeg har opplevd det selv. Jeg har opplevd at jeg jobber i Civita, og selv om jeg har jobbet med Trump og Orbán og sånne ting, så ja, det er fint at du gjør det, men hva med... at Høyre, nå er ikke jeg medlem av noen parti, men likevel at liksom Høyre har gått i regjering med FRP, og det er en del av diskusjonen om 22. juli. Og jeg tror kanskje mange føler litt på det da, at det er politisert, og det er klart, det er jo politisk, dette handler jo om politikk. Mm. Så dette er sånn blurry overganger, og det tror jeg kan være en medvirkende årsak at mange har tenkt det, og jeg har snakket med veldig mange som er veldig forsiktige, borgerlige, liberale folk som sitter med en sånn uggen følelse. Skal men, vondt, hvis ikke AUF kan bruke 22. juli for å diskutere høyreekstremisme, hva slags debatt skal vi da ha? Nei, altså, jeg kan jo ikke avgjøre hvordan, hvem som har rett til å gjøre hva. Og hvordan... Men du sier det ikke er klokt at de gjør det? Nei... Ja, jeg synes det er vanskelig, og hvis du vil ha en diskusjon om det jeg mener er det systemiske utfordringen som truer våre demokratier, så mener jeg at den kommer ikke fra høyreekstremisme, den kommer fra høyrepopulisme. Fordi at høyreekstremisme og terroranslag, det er grusomt, men det er ikke noe som virkelig utfordrer stabiliteten av våre demokratier. Og hvis man vil ha en diskusjon om det, så tror jeg at den... hvis man på en måte vil ha en åpen og ærlig debatt med for eksempel Fremskrittspartiet om det, og de utfordringene som er internt i Fremskrittspartiet, så tror jeg ikke man får til det ved samtidig å snakke om 22. juli. Det er kun det jeg sier. Hvordan ting virker, ikke hvordan de bør være eller skal være. Er det relevante innspill, Astrid? Jeg tenker jo at det er vanskelig å sette 22. juli ut siden de debattene her. Fordi at det er det vi kanskje har i stor grad også gjort de siste 10 årene, at vi har sagt at 22. juli er så ekstremt at det kan ikke være med når vi diskuterer rasisme. Det kan ikke være med når vi diskuterer høyreradikale. Det kan ikke være med i veldig mange debatter. Og det er jo litt utfordringen at 22. juli, det var jo en del av vår historie. Og det har skjedd på nytt. Det er jo det som bekymrer meg veldig. Vi har 2 høyreekstreme terrorangrep i Norge de siste 10 årene. PST sier at det er en økning i radikalisering på internett under pandemien. Vi vet at det finnes stort sett unge hvite menn ute i Norge i dag som mener at man kan bruke vold, om det er mot muslimer, om det er mot folk på venstre sida, om det er mot kvinner, men som mener at det er reelt. Og det er jo kanskje der man... For meg er jo 22. juli både politisk og personlig. Og mye av det her som handler om høyreekstremisme, som vi har snakket mye om, det snakker vi også mye om, for jeg er ekstremt redd for at det skal skje igjen. Jeg er redd for at det skal skje med nye generasjoner herfra. Jeg er redd for at det skal skje med andre moskéer. Og det gjør også at vi er nødt til å sette det inn når vi snakker den konteksten. Men det jeg skjønner, som også er bekymringsfullt, er jo på en måte at det er andre mekanismer i tillegg som har med Trump, og som har med liksom at høyrepopulismen i verden vokser. Men vi er også nødt til å snakke om den høyreekstremismen som tar liv. Mm. Jørgen Vatne Frydes, du er daglig leder i Utøya, og det som jo er veldig fint er at Utøya er gjenreist. Åstedet er blitt et læringssenter,
og et politisk verksted. Kan du ikke fortelle litt om det arbeidet, for du har ledet det arbeidet siden 2011 med å gjenreise Utøya. Hva har dere tenkt på der? For det første så har det jo vært en læringskurve, en veldig bratt læringskurve for oss, som det har vært for oss som samfunn. Men jeg tror jo en stor forskjell fra det vi måtte gjøre til det vi som samfunn kanskje ikke måtte gjøre, var jo det at nettopp å ta de vanskelige samtalene. Altså det å ha gjenreist Utøya, bygget det Utøya i dag, er jo resultatet av å reise rundt i hele Norge, snakket med de som mistet barna sine, snakket med de overlevende, om de vanskeligste og vondeste tingene. Og det er jo på en måte det som har gjort at Utøya har blitt det det har blitt i dag. På mange måter er det at man i fellesskap har orket å ta mange vanskelige samtaler. Som du kan si for så vidt at vi måtte ta hvis vi skulle klare å skape meningsfull fremtid til det stedet. Og det er ikke sikkert alle har sett helt hvordan dere har gjort det, men dere har bygd et hus som heter Heinhuset, hvor kafébygget er en del av det. Ja, altså på Utøya så er det jo også et spørsmål om altså hva gjør vi som samfunn etter et terrorangrep? Hva gjør vi også fysisk? For oss på Utøya så har det handlet om å skape en balanse da, mellom å minnes, mellom å fortelle historiene, men samtidig tilrettelegge for nytt liv, nytt engasjement, ny læring. Og viktig del av det er jo minnestedet vårt på Utøya, som stod ferdig i 2015. I 2016 så stod ferdig dette Heinhuset, som da det gamle kafébygget med kulehullene er veldig tydelig tatt vare på, men det er tatt vare på innsiden av et nytt bygg, som også er et læringssenter. Så nå, siden det stod ferdig, og i utgangen av dette året her, så har 50 000 ungdommer deltatt på såkalte demokrativerksteder, som vi i samarbeid med ulike organisasjoner arrangerer på Utøya. Så når vi snakker om dette oppgjøret, når vi snakker om disse vanskelige samtaler og sånn, så er ikke det en hverdagslig utfordring for oss. Vi ser at ungdommer er villige til å ta disse diskusjonene. Vi ser at de orker å ta disse diskusjonene. Og det har de gjort i mange år. Og det handler jo rett og slett om å ikke la seg spore av, som på mange måter debatten om debatten om debatten og så videre gang på gang gjør, men å orke å hoppe i det og ta de diskusjonene om hvor vi skal sette grenser, hva er greit og ikke greit, hvordan skal vi som samfunn bygge. Og det er et siste punkt med på en måte vårt formål på Utøya. Det handler ikke bare om å bekjempe, men det handler også om alt om å bygge. Og det er også en del av den diskusjonen som jeg tror vi som samfunn opp imot en del av disse vanskelige spørsmålene om radikalisering og ekstremisme, men også opp imot måte fra den kanskje største trussel for oss som demokrati, så kommer ikke den fra de ekstreme nødvendigvis, men kommer fra høyre radikale bevegere, høyre populister i mange land. Men nettopp det at disse to diskusjonene er linket, men ikke nødvendigvis akkurat det samme heller. Det er noe man må ha med seg når man skal bygge en demokratisk kultur. Jeg så også at HL-senteret har forsket på høyere ekstremisme og generasjonsforskjeller, og dere tar imot ungdommer som ikke engang vet hvor de var 22. juli når bomba smalt, sånn som mange av vi voksne husker veldig godt. Hvordan tenker unge mennesker annerledes rundt høyere ekstremisme enn det godt voksne gjør? Nei, det tror jeg er et umulig spørsmål egentlig å besvare. Men det kan jo hende, og det kan jo peke også på litt av utfordringen med at det er 22. juli som brukes som et utgangspunkt for et oppgjør, og 22. juli som et utfordrende bakteppe når man snakker om ja, hvilke meninger man har om ulike saker. Når du tenker på at mange av de ungdommene som deltar i disse diskusjonene ikke kanskje har 22. juli som bakteppe for å hoppe inn i disse diskusjonene. Så i så måte så står de kanskje friere da, til å diskutere vanskelige tema, uten at det ødelegger egentlig for debatten. Mm. Men Bård Larsen, du tenker jo at vi trenger en debatt om høyreekstremisme, regner jeg med. Ja, selvfølgelig. Det er et minefelt, for uansett hva du sier, så kan det tolkes feil. Altså, selvfølgelig skal vi ha en debatt om høyreekstremisme, og jeg forstår AUF veldig godt.
ut fra deres erfaringer og behov og så videre, hvorfor denne debatten kommer. Mm. Så det, jeg prøver egentlig bare å forklare litt om hvordan slike debatter, når de først setter i gang, hvordan de virker og effekten av dem blir, og om vi kommer til for eksempel det som mitt inntrykk at man kanskje ønsker en felles erkjennelse, men der det mange skjær i sjøen. Mm. Men hvis du som da kjenner de illiberale, framvekstende illiberale miljøer og høyreekstremisme i internasjonalt også, hva er på en måte medisinen? Hvordan kan vi jobbe med det? Vi har jo faktisk blitt mer høyreekstreme etter det. Du snakker nå mer om den, altså den mer, altså vi, jeg tror vi skal, en kort forklaring, ikke sant? Den moderne autoritære, altså Breivik tilhører jo gamle dagers totalitære fascister, altså, som på en måte en slags levning fra fortiden. Den nye autoritære prosjektene jo å gå løs på institusjoner og demontere maktfordelingsprinsippet. Det det man gjør. Og dette skjer jo både til høyre og venstre i politikken, og det derfor ikke noe nytt, men disse diktatorene som rir til hest og sånn i Europa, det får vi neppe se. Vi får se mer av de som går til angrep på institusjonene, som en veldig sånn bevisst og aktiv politikk. Jeg tror at det man kan begynne med litt mer aktivt, å lære mer om hva forskjellen mellom et majoritetsstyre, altså et slags sånn direkte majoritetsstyre, hvor flertall bestemmer alt, for å si litt banalt, og hvor viktig det med maktfordeling. Og pluralisme i et samfunn. Og det handler jo om kunnskap hos blant annet unge mennesker. Som, nå skal ikke jeg si for mye om det nå, men vi i Civita har hatt en undersøkelse hvor vi prøver å kartlegge hva ungdom vet om maktfordeling og liberalt demokrati. Og det ikke så veldig oppløftende, men det får vi komme tilbake til senere. Men jeg tror mye ligger der. Mm. Hva det vi nå kan gjøre? Nå har vi vært her i 10 år. Vi skal ha 10 år fremover. Hva kommer vi til å diskutere 22. juli 2031 i Manchu? Ja, og for å ta opp tråden der nettopp det har flyttet. Jeg ønsker også en debatt om høyreekstremisme og ekstremisme generelt velkommen, men uten at vi sår tvil om at vi står sammen i kampen mot ekstremisme, for det jo det som basisen her, og det jo også det som binder oss sammen, og at vi får en politisk debatt hvor vi tør å være uenige om alt, men hvor man kan være så uenig man vil med for eksempel Lan-Marie Berg, men vi sammen tar avstand, og at folk kommer med både rasistiske og seksistiske kommentarer mot henne, eller hvor man kan være så uenig med Sylvie Listhaug som man bare vil, uten at man kaller henne ond eller får andre ting i kommentarer. Det der vi må være politisk uenige, det vår jobb. Vi står for ulike standpunkter, men vi må ikke så tvil om våre intensjoner og om at vi står på de samme grunnleggende verdiene som vi stolt kan stå for, uavhengig av hvilke politiske standpunkter vi har. Men hva kan du gjøre for å motvirke ekstremisme? Ja, og det altså, ekstremisme jo en utfordring, og vi ser jo også på nett og andre steder at mer ekstreme meninger kommer frem, og det jo utarbeidet både handlingsplaner og flere tiltak, vi må tørre å snakke om det, og det gjør vi også her, men det det med å så tvil om intensjonene til hverandre, som jeg mener da blir kontraproduktivt og egentlig ikke bringer oss videre. Ola? Ja, jeg enig at vi skal stå sammen. Jeg tror bare at jeg bare ikke enig at stå sammen betyr at vi nødvendigvis skal gjøre det samme, altså vi skal gjøre det som funker. Og så jeg enig med Bård at debatten rotete, og at det mange elementer, men jeg mener jo kanskje at det siste halvåret har ført til at vi på en måte har tatt litt steg for steg da. Den første erkjennelsen handler om liksom tydeligere på at jo, det var et angrep på AUF, eller rettet mot AUF og Arbeiderpartiet. Neste erkjennelse handler litt om, ok, hvordan har de overlevende hatt det her? Hvordan har vi som samfunn behandlet Eskil Pedersen for eksempel, og så har man liksom hatt en debatt om ansvar, så jeg håper på en måte at vi skal liksom drive debatten videre. Det er egentlig det viktigste, tror jeg, for da vil jo, min erfaring har ikke vært at vi har ryddet oss fram litt da. Her har vi liksom startet et sted, og så har vi havnet her og fortsette den debatten videre. Og så tror jeg det viktigste vi skal gjøre de neste 10 årene, det å holde folk innenfor det gode selskap.
Og der det mange som, og det dette mener jeg liksom, dette Høyre og Arbeiderpartiet sitt ansvar, fordi man kan godt liksom sitte og filosofere over hva man mener om høyrepopulisme eller høyreradikalisme, hva man mener om FRP, og så kommer konklusjonen at de liker vi ikke. Jeg har ikke noe mot FRP, altså bare for å nevne det på mye ting, men det viktige må være at det en stor del av befolkningen i flere og flere vestlige land som har en grunnleggende mistillit til myndighetene sine, en grunnleggende mistillit til veldig mange av institusjonene. Og så kan man velge å liksom sette seg på siden og si at det rasister, eller det høyre ekstrem, eller det hva som helst. I mange tilfeller, for all del, det det. Men jeg tror at Høyre Arbeiderpartiet skal være flinkere til å ta eierskap til de debattene som gjør at folk kan bli radikalisert. Der tror jeg faktisk man til og med skal lære litt av Sylvi Listhaug. Det betyr ikke at man skal bli som Sylvi Listhaug. Det betyr ikke at man skal ha samme politikk som Mette Fredriksen i Danmark, for eksempel. Men det betyr at politikere må erkjenne de utfordringene som stadig mange flere mennesker føler på. Og igjen da, det et eksempel jeg mener at FRP kan bidra godt, og som jeg mener at det kunne bidra godt i debatten, men jeg mener at Høyre Arbeiderpartiet har et ekstra ansvar der. Jørgen, hvordan tenker du at vi best kan jobbe med jobbe mot høyre ekstremisme? Dere gjør jo en del arbeid. Hva liksom verktøykassa vår? En ganske stor verktøykasse, men jeg tror jo i bunn og grunn at det handler om at hver og en av oss faktisk føler at dette et ansvar vi i fellesskap har. Det å ikke si at dette for vanskelig, derfor setter jeg meg selv på siden, eller si at dette, altså den berøringsangsten som har vært, eller bevisst avspore debatten. Altså det å faktisk føle og ta en del i disse diskusjonene. Dette handler jo ikke om å se tilbake igjen 10 år og enda lengre om 22. juli og hva Breivik var. Altså det har skjedd utrolig mye med høyreekstremismen siden 2011. Og det den fremtidige trussel vi skal bekjempe, ikke fortiden. Men for å gjøre det, så må vi ta del i disse diskusjonene, og vi tror jeg må rett og slett føle at dette et felles ansvar som går ned i hverdagen. Og da det på ubehageligheter som rasisme. Hva mener du? Det å snakke om uenighet, det å tolerere uenighet, men innenfor et visst sett med grenser, og hvor den grensen skal gå, ja, det kun vi i fellesskap som klarer å definere. Mm. Astrid, nå sier jo PST at de ikke kan garantere at ikke dette skjer igjen. Og hvis det skjer høyre, hvis det skjer terror i Norge igjen nå, så tror PST at det kommer fra høyreekstreme. Gjør det deg redd, eller tenker du at det finnes et håp et eller annet sted? Jeg blir redd, og jeg tror vi må som samfunn anerkjenne at veldig mange mennesker er redd hver eneste dag. Og da snakker jeg ikke bare om overlevende fra 22. juli, men for litt av noen uker siden så var jeg og Jørgen på 2-årsmarkeringen i Al-Nord-moskeen i Bærum. Der det folk som ikke har kommet tilbake til fredagsbønn, fordi de redd for livet sitt. I mange moskeer så frykter nå foreldre å sende sine barn på det som tilsvarende en søndagsskole. Jeg vet ikke helt hva det heter i en moské. Fordi man bekymret. Man har kodelås, sånn at det ikke er en like åpent sted der du bare kan gå inn. Og den bekymringen tror jeg veldig mange norske muslimer lever med hver eneste dag. Og det jo ganske skremmende. Jeg tror vi liksom, i tida etter 22. juli så har vi jo mer demokrati, mer åpenhet. Men vi har også aldri mer naivitet. Og den har vi glemt litt. Og jeg tror det var litt lett i tida etterpå for oss nordmenn å gå tilbake til å være sånn, det var bedre med den naiviteten om at det ikke finnes den type høyreekstremisme, den type voldelig, den type hat i Norge. Så vi gikk litt tilbake til å naivt tro det. Og den naiviteten må bort. Men så jeg også håpefull. Det man jo nødt til å være. Og jeg tror også den samtalen vi har hatt det siste halve året, det gir meg håp. Og så gir det meg håp å snakke med skoleklassa. Jeg mye tidsvitne for skoleklassa, som tør å stille de vanskelige spørsmålene, som diskuterer og snakker på rasisme på en helt annen måte. Og ofte i kommentarfeltet så kan det virke sånn, snakker vi mest om en woke-kultur eller andre ting? Nei. Altså 16-åringer i dag, de sitter og diskuterer hvordan vi skal forhindre radikalisering. De spør, hva skal jeg gjøre hvis en venn av meg ser på memes på internett, som en av de måtene du rekrutterer høyreekstreme på nå, at du starter å vise memes som ganske ufarlige, og så ser du flere og flere og flere, og til slutt så sitter du og flirer av Breivik 77, hvor mange klarer du? Det en normalisering på ganske mange steder. Så det gir meg håp. Mm. Og så må vi som litt voksne her, vi må også være voksne i rommet.
overfor de unge og tørre å ta de diskusjonene her i det offentlige ordskiftet. Veldig fint. Da har vi noen få minutter igjen, og da skal jeg få inn igjen Halvard Notaker og Hanne Skartveit. Og så skal jeg si tusen takk til dere som i panelet. Dere kan bli sittende, og de skal få en applaus. Velkommen tilbake. Takk. Da har vi tatt den vanskelige diskusjonen. Hva tenker vi om det, Hanne? Jeg synes det var en veldig god diskusjon. Som jeg var inne på i sted, synes jo ungdommene håndterer dette veldig mye bedre enn de voksne. Og det vanskelig, jeg tror Ola Svenneby har veldig rett at det må gjøre litt vondt, for at dette veldig, veldig vonde ting å snakke om. Mm. Det som en familie med store problemer, liksom, altså det å gå inn i de vonde rommene i både samfunnslivet og i menneskelivet, skal det gjøre vondt, for sånn er det. Ja, jeg tror også det som jeg blir også sånn begeistret av ungdomspolitikerne og vært hele våren over på en måte viljen til å snakke klart og analytisk, men også på en måte å si dette med at det gjør vondt. I historieskrivningen så er det, og minneforskning og sånn, så snakker man iblant om at noen ting er så stort og vondt at det går ikke an at vi får helt tak på det. Bård Larsen berørte også dette litt grann. Og Holocaust er et sånt opplagt eksempel på det, at det overskrider på en måte det vi har ord for, det vi har kategorier for. Og 22. juli er kanskje en sånn ting i det norske minnet om hvem vi er og i på en måte i kulturen vår. Og da blir det jo litt utilstrekkelig med alt man gjør, men da må man på en måte, man kan ikke velge det bort. Holocaust er selvfølgelig større enn 22. juli, men jeg bruker det da som et eksempel på et sånt fenomen. Og det ville vært helt utenkelig å si, det kan vi ikke snakke om, fordi vi kommer ikke til bunns i det. Men man må kanskje akseptere det, og der kan på en måte, jeg mener jo alltid at historie har et eller annet svar, da. Men det er kanskje det tydeligste svaret. Det er ikke en avklaring vi leter etter. Vi må godta at vi ikke får helt tak på det. Men det aller siste spørsmålet da, til begge to. Har 22. juli forandret Norge, og på hvilken måte? Jeg synes, altså det var mye snakk om rett etter 22. juli, om egentlig to helt motstridende ting. Det ene var at det blir et før og et etter 22. juli. Norge blir aldri det samme igjen. Men så snakket vi alle sammen, tror jeg, og statsministeren sa at ingen skal få skremme oss fra å være Norge. Ikke sant? Dette skal ikke få lov til å forandre oss. De to tingene går egentlig ikke an samtidig. Men sånn er det på en måte likevel, at dette blir en del av oss, og så er det noen ting vi på en måte forsøker å fortsette med, samtidig som vi sier at vi skal endre det. Alle som sitter her og har hatt en eller annen eksamen i historie, har fått en oppgave som er overskriften på det man har lest, og så har jeg har gitt denne oppgaven selv, og så skylder det som alle andre. Brudd og kontinuitet. Nå skal du diskutere hva som tyder på endring, hva som tyder på at ting fortsetter. Og det er jo egentlig det vi diskuterer her, er hvordan skal vi liksom få noe til å forandre seg. Og da er det dette med konfrontasjon og konsensus som vi er inne på. Og konfrontasjon, det er en sånn diskusjon hvor man tør å være enig, og da kan man kanskje få dyttet i en retning av det bruddet man søker. Og så må man godta da at det er noen selvmotsigelser i dette som ikke vi kommer rundt ting. Det er aldri bare sånn at man skal skifte ut, eller at man skal fortsette. Og det er ikke alltid så lett å se hva som er. Mm. Har Norge blitt forandret? Både ja og nei, vil jeg si. Jeg mener at vi har klart å bevare de grunnleggende verdiene i samfunnet vårt. Vi har bevart tilliten langt på vei. Det er fortsatt et veldig godt samfunn å leve i. Samtidig så tror jeg at det rister litt naivitet bort fra oss. Jeg tror ikke vi liksom er tilbake i det naive. Det var en ganske sånn krasjlanding i en veldig, veldig vond virkelighet som preger oss. Vi er kanskje, de som var der er selvfølgelig mange av dem veldig traumatisert, men som nasjon er vi nok også litt traumatisert. Det var en forferdelig ting som skjedde som på en måte gjorde noe med oss. Men jeg tror likevel vi har klart å bevare sjela vår, både som mennesker og som nasjon. Det synes jeg var en fin siste ord. Takk skal dere ha for at dere var med oss på denne samtalen. Ha en god dag videre.